Ole Gunnar, du kom inn her med et bredt smil. Gratulerer med 3 poeng og en 3-1-seier. Hva sier du? Jo, det et fantastisk resultat. Det har vært en av de artigere kveldene på Aker stadion, tenker jeg, som både publikum og spillere og jeg har hatt. Så det her var, det var veldig kjekt. Si litt om kampen og hvor den gikk hen. Nei, jeg synes vi var i første omgang så var jeg ikke fornøyd. Så i pausa så var ikke jeg fornøyd med hvordan vi fremstod. Ja, vi skåret, vi var veldig flinke foran mål og skåret på de to første sjansene vi hadde. Men vi gitt fra oss ballen for mye, og vi hadde ikke ro nok til å holde på den, for da vi måtte forsvare oss hele tiden. Og hvis vi hadde gjort det i andre omgang, så hadde det kommet til å bli en veldig, veldig tung andre omgang. Det ble en tung andre omgang allikevel, men de hevet seg flere hakk. Si litt om effektiviteten deres da. Jo, det er fotball blir avgjort inni de to boksene, sånn er det. Og mange ganger så har du mange sjanser å ikke score. I dag så tar vi vare på flesteparten av dem. Vi har kanskje 2-3 store T som vi kunne ha scoret, men må være veldig fornøyd med avslutningene til guttene, selv om Vegard sin var kanskje en liten sånn fluk. Så den tror jeg han innrømmer også. Med unntak av en liten tabbe der, eller kanskje stor også fra Martin Lillene, så var det jo en perfekt gjennomført kamp i de bakre rekker også. Ja, helt klart. Vi hadde en stor sjanse mot oss i første omgang, men da skylder vi på vind, for været var vanskelig, forholdene var veldig vanskelig for begge lagene, og banen stoppet, og Vegard mistimet en, men Ethan var ute og blokkerte den. Ellers så hadde vi ikke mange store sjanser imot, så forsvarsmessig så er det laget her veldig, veldig godt. Erling, de har jobbet godt på det. Det er helt klart, det har de jobbet mye med det siste. Molde leder gruppa med 4 poeng. Nå ser det ut til at, uten å ha fått sluttresultat med at Fenerbahçe slår Ajax. Hva tenker du om gruppa og stillingen sånn den er nå? Ja, vi trenger 3 poeng til, så er vi jo videre. Så det er selvfølgelig, vi har satt oss i en fantastisk posisjon. Og de har vært veldig, veldig godt gjennomført, planlagt. Og så det er godt å komme inn her fra utsida. Jeg har vært borte i nesten 2 år og se hvordan tilstanden det er. Men det sa jeg liksom til dere i går også, at jeg er ikke redd for sånne kamper som det her. Nå har vi tippeliga-kamp på søndag som er minst like viktig. Heldigvis Ålesund, så de vet at det er viktig. Hvordan er det laget du tar over nå i forhold til det du forlot for 2 år siden? Nei, det er vanskelig å si, men sånne resultat som det her, og potensialet til dette her laget, det er høyt. Og da er det å komme oss ned på igjen i løpet av en time eller to, og så være klar til Ålesund. Hvordan skal du få dem ned på igjen? Nei, jeg tror de vet, de kjenner meg godt de fleste, og de som ikke kjenner meg, ser det nok på meg også, at og det jeg sa til ham i går, at det er viktig at vi gjør hverdagen god, og det er det som er grunnlaget for at vi skal gjøre et push mot toppen av ligaen neste år. Gikk det noen følelser gjennom hodet ditt på slutten her da du skjønte at dere kom til å vinne dette? Ja, selvfølgelig. Det finnes ikke noe bedre for en fotballtrener enn å vinne fotballkamper og se spillere ha det så kjekt ut på en fotballbane. Så det gleder meg veldig, og jeg gleder meg veldig til å jobbe videre med ham. Okay, talk. Any more questions in Norwegian? Just quick ones before we turn to English. Du framstod veldig rolig og behersket på benken i dag, og lot Erling ta mye av coachingen. Hvorfor gjorde du det? Nei, Erling har gjort en fantastisk jobb, og vi kommer til å bli et team fremover, og sett han litt fra utsida, selv om jeg snakket mye med han de siste månedene. Og nå, de 2 dagene jeg har vært her på nært hold, så jeg synes det var riktig at han fikk ta regien, og at jeg ikke sa så veldig mye, og vi kommer til å ha et veldig, veldig godt samarbeid fremover. Var det litt av høflighet overfor Ronny Deila, som jo er jo litt presset med tanke på hvor de ligger i gruppa nå? Hvor de ligger i serien, de leder serien. I Europa? Selvfølgelig, det er ikke mange kamper å gjøre det på i Europa, og du må prøve å komme deg så fort som mulig til 9, helst 10 poeng. Så vi har startet godt. Ok, now we open up for questions both in Norwegian and English, please. Ollie, can I first of all just ask for your general thoughts on the 90 minutes? Obviously, I think it was
difficult conditions that made it not the best of games. Sometimes it was slow because the pitch slowed it down, the wind slowed it down. I think they, obviously they had a lot more possession than us, but I think we controlled the way we defended. I think we didn't concede too many chances. We gave them a goal, which we shouldn't have, and we defended well, but overall they were in control of the they were dominating the game, not in control of the game. Do you feel that your tactics worked? Was it a case of sucking Celtic in and then hitting them on the break? It's been a complete different way of playing for these boys in Europe compared to Norway, and it's worked against Fenerbahce away. Ajax maybe at home didn't work that well, but in this game, yeah, space is opened up, and we do have a counter-attack tradition in this club. Did you expect perhaps more from Celtic tonight? Well, I didn't really bother about Celtic because it's my first day back or second day back, and I expected a lot from my boys because I know these are capable of playing really well. So I'm happy with my boys, and I think we defended really well against Celtic. It leaves you in a very, very good position in the group as well now, doesn't it? It does, yeah. Obviously, three more points will get us through, but can we get two? Can we get three? Let's see. Three big games coming up.